Nå er det klart for trekninga på 1 million kroner, og jeg befinner meg i Loddefjord ved Bergen. Det blir målpøs. Fruen først og herren deretter. Til sammen har dere vunnet 400 000 kroner. Det er den mest fantastiske noen gang å komme til å oppleve. Gå inn på postkodelotteriet.no, og husk, hvis naboen din vinner, så vinner du også, men da må du ha kjøpt lodd. God jul, og vi snakkes!